Hei, navnet mitt er Jo Vågan, og jeg liker å kalle meg selv en lidenskapelig rypejeger. Gjennom de siste 25 årene så har jeg holdt på med min store lidenskap, som er støkkjakt etter ryp. Og da i all hovedsak fjellryp, som vi blant annet finner i de fantastiske fjellene i bakgrunnen her. I tillegg så har jeg nå veldig lenge gått med en drøm om å lage en langfilm som viser hva støkkjakt faktisk er. Da tenker ikke jeg bare på jakta, men jeg tenker også på å fortelle om rypa, fortelle om jegeren, og selvsagt jakta i tillegg. Og i den kommende timen nå, og ved så det, så skal dere få se og få være med på støkkjakt etter ryp i noen veldig fine områder her i landet. Så da har ikke jeg så mye mer å si enn vel bekomme, og så håper jeg at dere koser dere. Ei hvit fjør i Lyngen. For fjellfolk så er det et sikkert tegn på at rypa har vært her. Rypa, den mystiske fjellfuglen som har fascinert mennesket i flere årtusen. Opp gjennom tida har rypa gitt oss både mat, opplevelser og inspirasjon til sagn og historier. Nå til dags så er det jakta som er viktigst. Hver høst så går tusenvis av jegere opp i den norske fjellheimen, på jakt etter hvite vinger. For noen blir jakta mer enn bare jakt. Det blir rett og slett en lidenskap. Nå har jeg begynt å jakte ryp hele året. Nå er det ikke bare på høsten og tidligvinteren, med hagl og fulle patronbelter. Men nå fortsetter jakta ut på senvinteren og vårparten, men da med kamera, fulle batteri og tomme minnekort. Lidenskapen for rypa, det er noe helt spesielt. Det er en lengsel som ligger og brenner hele året. Det er en lengsel etter fjellet og etter rypa. Hva er det som gjør denne fuglen så spesiell? For å finne ut av det, så må vi starte ut på senvinteren. I månedsskiftet mars-april så er vinteren vanligvis på hell. Sola kryper høyere og høyere over horisonten, og naturen våkner sakte til liv igjen. Når orrleiken er i gang, da vet en at det går mot lysere tider. Et par hundre høgdemeter lenger opp, så har et fjellrypepar funnet kjærligheten. Rypa danner vanligvis par i løpet av april, men for dem som er litt mer genert av seg, så kan det dryge til langt ut i mai. Det er ikke noe tvil om at steggen passer på kjæresten sin. Han er på vakt og følger med hele tida. Høna derimot, hun bruker veldig mye tid på å ete, for nå er eggproduksjon i full gang. Det er steggen som er først ut med fjærskiftet. Allerede i løpet av april så har mytinga kommet godt i gang.
Er det veldig mye snø i fjellet på tida her, så kan det bli regelrett trangt om plassen på de få barflekkene som finnes. Men etter at steggene har kranglet fra seg, så vil hvert par få sitt eget territorium. Og det å gå i fjellet på tida her, og oppleve livet til rypene på nært hold, det er noe som virkelig anbefales. I starten på mai så kan det fort bli snøfall og vinterstemning igjen, men det tar ikke lang tid før smeltvannet er på full fart nedover. Det er som om pulsen til fjellet har begynt å slå igjen, når fjellbekkene går fullt av smeltvann. Når snøen har trukket seg tilbake, og sola virkelig begynner å få ta tak, da våkner fjellet skikkelig til liv. Når mai nærmer seg slutten, da går livet til rypene inn i en ny og kritisk fase. Høna har nå rett og slett tatt igjen steggen på fjærskiftet. Hun er snart i full sommerdrakt og er klar til å legge seg på reiret. Da kommer høna til å legge mellom 9 til 12 egg, og der skal hun ligge og ruge i mest av 3 uker fremover. I denne perioden så vil steggen fungere som en vaktpost for høna. Han kommer ikke til å holde seg i umiddelbar nærhet til reiret, men han vil hele tiden ha kontroll på hvor høna er igjen. Etter klekking så vil fjellrypesteggen, i motsetning til lirypa, bare si takk for seg og stikke av. Det er altså en lite hjelpsom type det der. Fjellrypesteggene vil ofte samle seg i store grupper på den tida her. Og der sitter de og kjekler og smeller og krangler om hvem som er tøffest. Etter klekkinga så bruker jeg å gi fjellet en liten pause. Det er viktig å ikke forstyrre høna og kyllingene i denne sårbare fasen. Men når vi har kommet til august, da må jeg opp igjen. Og da er jeg alltid veldig spent på å se hvordan det her har gått for rypemor og kyllingene hennes. Og det er veldig gledelig å se at fjellheimen er full av foreldre som passer på å skaffe mat til ungene sine. Og lykkefølelsen blir komplett når en finner store, fine kull med flygedyktige kyllinger.
Kyllingene i det kullet her, de er snart ferdig utvokset. Men mora, hun sitter nå og følger med uansett. Og det var kanskje han her hun måtte passe på litt ekstra. En liten kylling som bare måtte ta en høneblund i lyngen. Og det var flere som satt og duppa den augustkvelden her. Og etter å ha fulgt de rypene her nå i snart et halvår, så synes jeg det her var et fint farvel. Høsten begynte nå å nærme seg med stormskritt, og ventetida fylte vi med trening til hund og kos i skogen. Det er artig å introdusere nye generasjoner for den lidenskapen her, men da er det mest fokus på kosen. Og det er få ting som er mer kos enn apporttrening, bålbrenning og blåbærjakt en fin ettermiddag i september. For nå hadde septemberen kommet, og da vet vi jo alle hva som skjer. Starten på september ble fuktig og kald, og snøen la seg flere plasser oppe i høgda. Dette var også tilfellet i Nordland, der en lidenskapelig rypjeger hadde invitert meg med på støkkjakt etter liryp. Og selv om forholdene ikke var helt optimale, så tok jeg turen nordover for å møte selveste jegeren. Vi ønsker en hjertelig velkommen inn, Svein Jæger Hansen. For en stemning! Ja. Herregud, verdens beste. Det blir en sånn hestegreisaus. Svein er jo kjent som selveste villmarkskokken, og har gitt ut flere kokebøker, blant annet Villmarkskokeboka. Men det Svein kanskje er aller mest kjent for, det er den gangen han virkelig ga alt for å få opp en ørret som hadde satt seg fast. Dette klippet gikk viralt internasjonalt, og har per i dag bikka over 5 millioner visninger. Er det fin? Yes! Ja da! Det står ikke på engasjementet til en Svein, og jeg så virkelig fram til å få være med han på jakt i hans villmarksparadis. Tenk å få være i et sånn her fjellrike og gjøre akkurat det som jeg liker aller best. Rypejakt har jo vært en lidenskap siden jeg var 13 år. Jeg vokste opp med nabogutter som var litt eldre enn meg, og samme alder, og var liksom hver helg på jakt etter ryper. Og når jeg ser meg rundt og får lov å være i de her fjellrikene, så er det med å berike livet mitt. Jeg har i år 35 år som rypejeger, og sitringen i kroppen er ennå sterk. Den 9. når jeg får lov til å pakke sekken, var i lag med gode kompiser, og nyte gleden av timene som går inn til jakta begynner. Den første jakten startet med duskregn og skodd, men likevel så var det noe som sa meg at det her ville bli en dag for minnebøkene. Og vi hadde ikke gått langt oppover dalføret før vi kom til en utrolig skummel plass.
Der! Og etter ei kjapp omladning kom etternøleren. Der! Ja! Ja, hun datt. Hun datt den der. Ja da! Det er rypeglede, hæ? Det er rypeglede, ja. Selv etter 35 år som jeger, så kjenner jeg ennå på gleden. Den var stor og fin. Hæ? Er det steg? Ja. Ja. Gammel steg igjen. Ja. Den var flott. Den var fin, ja. Ja. Ja, vi hadde trua på ura her. Ja. Ja. Og det er så godt. Det ble jo en dublé, så Ja. det er klart vi må Vi må gå dit også. gå og hente. Herlig! Deilig! Ja. Hvite vinger, ja. Og etter en sånn start på jakten, så føltes det helt rett å bare slenge seg i lyngen, fyre opp kaffekjelen og ta livet helt med ro. Og det var ikke noe problem å kose seg, for her satt vi med nyskåtte ryp, vi hadde tørka elg og reinskjøtt, og vi hadde nykoka kaffe. Ja, vi må ha litt snadder når vi er på tur, Balder, hæ? Ja, det var godt. Ja, han fortjente en elgbit. Litt av det her skjermen med jakta, det at man tar seg tid til å nyte naturen og fargene. Det gode vennskapet man får når man har på de koselige turene med god mat og artige opplevelser i fjellet. Kaffe på tur, det er bestandig kos. Og etter en god pause, så gikk nå ferden oppover. Nå skulle vi prøve etter fjellrypa, og Svein, han hadde trua. Takk. Oi. Sett igjen. Sett en rett der. Ja, det er det. Den var lett på vingene. Ja, voldsomt. For langt hold. Det kunne jeg fått. Det var Ja, det var hold. Det var hold. Det var hold. Hatt femmeren nå, så. Men fjellrypa var ikke i det medgjørlige hjørnet i dag, så vi bestemte oss for å snu, og så startet vi på tilbakeveien. Oi. Ja, artig.
artig. Ja, artig. Fy faen. Hadde trua med her. Ja, er du helvete. Nå var vi flinke. Flott fugl. Og her satt jeg. Tenk å få oppleve sånn her i norsk natur og fjellheimer. De som ikke har denne lidenskapen og sitter hjemme og spiller og ikke orker å gjøre sånn som det her, det går vi glipp av nå. Så nå skal vi ned i dalen og finne oss noe kratt, og så tror jeg vi sponder på oss noe ferske rypebrøst, hvis det har hørtes ut som en plan. Og da vi gikk nedover den høstfarga dalen, så tenkte jeg på det han Svein hadde sagt. Ja, vi er veldig heldige som får oppleve det her. Å få gå på jakt i fjellet og være i ett med naturen. Og i tillegg være så privilegert at vi kan høste av overskuddet. Det her, det er rett og slett lidenskap i praksis. Og nå skulle vi nyte et naturlig og kortreist måltid. Et måltid som jeg aldri vil glemme. Når alderen er kommet at man har jaktet i 35 år, så føler jeg også at de matpausene og det sosiale er vel så viktig. Så når man da har fylt kvoten, så er det å observere og lage god mat og kose i fjellet. Sånn at jeg tror nok de her årene som lidenskapelig rypejeger har vært med og gjort sånn at jeg har de gode minnene resten av året til ny glede. Og etter et sånt måltid så var egentlig jakten over. Vi sank sammen i lyngen og bare nøyt livet. Neste dag var det på'n igjen, og Svein ledet vei innover et nytt dalføre. Der. Kan du sette igjen noen? Det var lett på vingene.
Oi, nei. Rypa var igjen utrolig sky, men til slutt, etter å ha trålet utallige kratt, så brusa det i hvite vinger. Der. Sånn der. Det var ned mot han, vet du. Ja. Kan jeg sette litt her? Sånn der, fort. Ja, vi fikk jo noe på 10 meter nå. Ja. Å, herlig. Ja da! Å, fy faken, så deilig. Hæ? Etter Sveins berømmelige jubelbrøl, så skjønte en jaktkompis lenger ned i dalen fort tegninga. Den for først ut ei, og så gikk vi rundt for å prøve å se om det var noen etternølere. Og så spruta de andre ut, og da var jeger med patron. Ja! Rypeglede, hæ? Ja. Det er utrolig godt å ha et sånn her rypenett når man bruker bestandig å så brette hodet for at det ikke skal bli så mye blod, og så ligger den sånn fint til den kommer ned, og så får den luft. Sånn nå på høsten så er det utrolig delikat å få lufta rypa før at man legger henne ned i sekken, så får hun fin avkjøling. Der. Ja da! Herlig. Valder. Søkt. Jeg er så flink! Ja. Jeg er flink gutt! Flink gutt! Ja da! Glede, glede. Ah, det her er sånn rypefeber, og det her er det som gjør opplevelsen så fin. Man går i timesvis, og så plutselig så er rypa der, og så puff. Yes! Rett ned. Rett ned. Ah. Jeg tror nok at jeg er en mest ivrig som støkkjeger. Jeg har jo hatt hund i 8 år og trivdes egentlig med å ha hund og det sosiale og det å ha en kompis og jakte i lag med. Men jeg tror nok at jeg som person så er jeg nok det bor en støkkjeger i meg når jeg kan være min egen herre og finne og jakte og kjenne at i neste kratt eller neste hump eller busk så kan jeg være et vilt som jeg har mulighet til å felle. Det å være ute og nyte høsten sånn som nå, som den er på det sitt beste, det er jo bare episk å få lov å være i lag med og delta på sånne her dager. Svein slår meg som en jeger med en djup og inderlig respekt både for natur og viltet. Og ikke minst så er han en jeger der lidenskapen sitter i hvert eneste fiber i hele kroppen. Og etter et par fantastiske dager i Nordland, så ventet nå et nytt eventyr.
Nå gikk ferden vestover til Sunnmøre. Der hadde jeg blitt invitert med på fjellrypejakt i spektakulære omgivelser. Kjentmann, det var Joakim Pettersen. En trivelig type jeg har blitt godt kjent med de siste årene. Joakim en allsidig jeger. Det jaktes vel egentlig året rundt. Og Joakim kanskje mest kjent som mannen bak konseptet Jegerbloggen. Og det som var bra for meg, det at Joakim veldig svak for støkkjakt etter fjellryp. Grunnen til at jeg begynte å jakte i første gang, det var fordi at jeg har et par tvillinger på jobb som lurte meg til å ta jegerprøven og skulle ha med meg ut. Sånn ble det ikke. Men så traff jeg på Jens, en annen kollega av meg, og han spurte om jeg hadde lyst til å være med på rypejakt. Og vi dro sammen, pakka med oss kjeks og drikke og dro til fjells. Og det er klart, uttellinga var ikke den største, for vi var jo helt noobs begge to, men vi så fugl, vi fikk gå i fjellet, vi fikk starta, og da begynte ballen å rulle da. Og siden har det egentlig bare blitt mer og mer og mer og mer. Og det er bare fantastisk moro å komme seg ut sammen med kompiser. Og jeg skrev en artikkel en gang i tida om denne rypejakta og støkkjakta, og jeg kalte den for den sosiale jakta. Og det er fordi at du slipper å sitte stille på en post, eller du kan gå flere sammen, du kan prate, vi kan stoppe og ta en kaffepause uten at det ødelegger resten av jaktdagen. Det er noe med helheten på disse fjella og denne rypejakta. Det er ubeskrivelig, du må bare prøve det. Første jakta nede på Sunnmøre, den ga oss egentlig alt. Alt utenom hvite vinger i lufta. Men det vi fikk, det var nå en fin tur, med spektakulær utsikt og veldig møre bein etterpå. Og sånn er det noen gang. Det er ikke alltid det går som planlagt. Men da var det bare å starte på nytt dagen etter, og håpe på det beste. Trua i dag? Ja, like mye trua som i går. Nei, vi får nå satse på at det sitter en fugl eller to oppi her da. Nå har vi jo i hvert fall forholdet på vår side. Det er jo helt strøket. Han er helt blikkstille det også. Eneste krusningene som er her, det er på grunn av bekken som kommer ned her. Så Det blir en bra dag. det blir kjempebra. Alt ligger til rette for det. Det er bare Guiden og skytteren. Nå er det guiden og skytteren da, som skal sørge for at dette her blir bra. Ja. Skytt. Relativt ferske fjør ved siden av. Den er ikke helt ødelagt enda, så den er ikke... Nei, nå har den vært der da. Da har rypa vært her. Her ser du hvordan det ser ut innover. Det er ikke veldig mye stigninger sånn. Nei. Det går veldig mye opp, ned, sånn rolig slake. Når vi kommer opp på den ryggen der og bortover, så ligger vi på 750 meter over havet. Ja, det er nesten 500 meter lavere enn den høyeste toppen i går. Det er ganske mye stor forskjell. Etter et par timer trasking i et terreng der hvite vinger fremdeles glimret med sitt fravær, så begynte tungsinnet å komme litt. Så vi kunne hives ut ei rype da. Ja, fy faen. Men ei! Ikke en singel enn en gang. Jeg er fornøyd med bare jeg ser ei i dag jeg er på skuddhold. Ja. Alt er bestille. Det er ganske lave krav. Ja, om det er, ja. Og guiden, han begynte å bli litt småstresset. Det er i beit om vi skal gå i nedkant inn i koppen, eller om vi skal komme over kanten. Plutselig så er man tatt tilbake til de første rypejaktturene sine. Da må man ikke ha peiling på hva man drev med. Man bare gikk og vasa opp i fjellet. Jeg får litt den følelsen når det går på et verke. Ja.
Den er ikke fra i år, for å si det sånn. Og så viste det seg at det var egentlig bare litt klaging som måtte til. Hør! Ah! Alt for langt bak. Alt for langt hold. Oi, oi, oi. Ja, det er hun ei som sliter opp her. Hvor? Hun satte seg rett opp på toppen. Ja, helt i horisont. Ja, Ja. det er flat, hvit stein. Hva sitter til høyre for den? Nei, han landet bak. Lander den bak? Ja, han begynte å streve veldig, og så satte han seg bakom. Men det er akkurat dit jeg hadde lyst til at vi skulle gå, så det passer bra. Ja. Du kommer til å få opp en føgl oppe på kanten her nå. Du er 100% sikker? Ja, det er jeg. Jeg så det var skjøt på noen av de siste, ikke det? Da var det aller bakerste. Ja, det var den, ja. Ja, Sånn som når de drar ut der. Når fuglen drar rett ut, så tør jeg ikke å skyte på noen av dem, for da må du midt i flokken, egentlig. ja det er det bakerste. Eller bakerst. Men så tørte jeg ikke å skyte på de som var til høyre nå heller, for de dro ut. Så det er ikke alltid det er like lett, men ta de enslige som skiller seg litt grann ut, i hvert fall, så har man gjort så godt man kan. Har han fått det, så møter vi på den igjen. Så så du hvor den for han? For den rundt kammen den, ja? Ja, den forsvant rundt meg. Der, på steinen rett foran oss. Ja, der, ja. Er dette hold da? Ja, nå tar du den. Der jo! Send bikkja, du. Dyktig, gitt! Å, dyktig! Ja! Den har jo fått det. Det er sikkert de første skudda på den første runda inn i brystet her. For han sto med ryggen til når vi tok inn andre gangen, så og klaffa det. Det er godt å finne dem. Voksen fugl. Tredje fjæra er lang den også. Ja, og det var sikkert den som satt der oppe også. Og nå men nå finner vi resten da. Nå har vi sett mer fugl som har dratt videre innover, akkurat der vi har tenkt å gå runda. Så herlig. Fitti. Så du han satt på steinen, eller? Ja. Det er litt sånn heibloggen øyeblikk. Ser at det er voksen fugl. Tredje fjøret er lenger. Så den er nok ikke fra årets produksjon, denne her, altså. Så har den begynt å myte. Det er ikke veldig gå fort nå, så du ser det på huet. Så ser du under her, så kommer disse hvite fjøra. Så nærmer vi oss oktober. Det er noen typisk skille. I ukene fremover nå, så går det veldig, veldig, veldig fort. Men dette var herlig, for nå har jeg gått og røla så mye, og så har vi hatt relativt laber uttelling. Vi har 18 000 skritt. Og ei rype. Og det er verdt det. Ja da. Ja. Altså, vi kan jo ikke spise oss feite heller, tenker jeg. Vi må jo jobbe litt for maten. 7, 8... I stad så jeg 11, nå ser jeg 8. Så den driver og tråkker rundt ut på der. Hva var det vi sa? 10-15 var det vi sa når den fløyt forbi, så ja. Da har vi i hvert fall ikke lagt på alt for mye. Men nå ser jeg dem uten kikkert også, når vi sitter her nå. De er kjempehvite, i hvert fall de tre på toppen. Men hva som jeg sa til deg før du kom nå, jo, at jeg er veldig spent på den mytinga, i og med at vi har hatt mye snø oppi her tidlig i september. Om det har noe å si, vet ikke, men... Nå, nei, satte faen meg 4-3. Fly bare opp. Ja. Ja, bare guts opp. Nei. Tok med seg resten.
Nå var det plutselig ryp overalt, og det så ut til å bli en kjempedag i fjellet. Det er klart det kan sitte fugl her, men nå er vi jo plutselig 100 meter høyere opp da, enn det de har sittet fugl langs kanten nedpå her. Og det er jo litt sånn at de holder jo gjerne samme høyde. De sier jo det, finner du fugl i en høyde, så hold deg der, men vi må jo denne veien tilbake igjen for å komme på de vi så i stad. Så vi må bare prøve. Der. Ja. Ser du den? Nei. I himmelsjåa. Se huet på den. 40 meter foran oss. Der, ja. Ja. Ser du? Ja. Bikka nesten over. Dyktig! Å, dyktig gutt! Å! Kom her da! Hei, kom! Slipp! Hei! Slipp! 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 Takk skal du ha. Takk skal du ha. Nei, takk skal du ha. 1, 2, 3, kjempekort. Så det er samme her. 1, 2, 3, kjempekort. Kan nok hende den er fra første klikkinga i år, denne også, ja. Herlig, altså. Nå er det moro. Nå er det sjukt moro. Har ditt humør stiget? For det har mitt, i hvert fall. Støkkjakt, det er ups and downs. Nå har jeg hatt med meg mannen bak disse hvite vingene da, i 2 dager. Og så tenker jeg at nå tar jeg med i et område, der er det bankers, jeg kjenner området veldig godt, det pleier å være kjempebra. Og det er fryktelig dårlig. Det er jo sånn at jeg er litt flau og har litt dårlig samvittighet egentlig. Og så, det var skarp vind, det var kaldt i lufta, og det er bare september ennå. Vi reiser hjem, spiser en god middag, lader batteriene våre, og så kommer vi ut i dag. Ikke en sky på himmelen nesten, det er en 12-13 plussgrader, mye mindre vind, og rypene blir presentert gang på gang på gang på gang. Så bare på et sånt blunk, så snur hele greia, og vi går fra å ha litt lite trua til at ting er bare tipp-topp. Til og med bikkja er fornøyd nå. Hæ? Ikke sant, Balder? Han var ikke veldig fornøyd en periode, men nå er vi gode kompiser. Vi hadde ikke kunnet ha fått en finere dag i fjellet enn det her. Ting snur fort på rypejakt, og det er jo akkurat det som gjør det hele så vanvittig spennende. Og det er ikke det at en skal hjem og fylle fryseren som er poenget, men når en har et par hvite vinger i rypnettet, da blir opplevelsen komplett. Filmer du ikke den der? Nå fikk du det akkurat som du ville jo. Nei, du tuller med meg nå. Nei. Så du hvor bra det der? Kjempemessig. For en situasjon! For en rå situasjon! Kameramannen hang ikke med. Så da han kom! Ikke skyt! Og jeg bare, å nei, han skulle filme han. Så kommer han ut. Nå har han bakgrunnen sin. La meg 1,5 meter foran, trakk av. Den klappa sammen i smellen. Jeg hadde litt på kamera. Men når du da får disse flyverne på støkk, det er en god følelse. Da tenker du at nå er jeg god. Det skuddet, det satt. Nå er jeg god. Så støkkjakta, det er Formel 1-jakta når det kommer til fuglejakt, altså. Den fjellrypejakta på støkk. Det er fantastisk moro. Se på det her da! Nei, dette her var nydelig. Så
Så bra at kameraet var skrudd av, altså. Ja! Fy flate for en dag. Hæ? Det er skytteren sin. Ja, nå? Hæ? Det var ikke feil å ta de timene i bilen nå. Nei. Se på det her da. Hæ? Fy rakkeren, altså. Å se erfarne jegere vise sånn glede for ei feltryp, det er enormt artig. Jeg vil si at Joakim, han er en god representant for ekte jaktglede. Og etter å ha fått opplevd Vestlandet på sitt beste, så tok vi turen nordover igjen til Trøndelag. For nå kom oktober, og det er den hellige gral i støkkjakta etter fjellryp. Ikke minst for den jegeren jeg skulle være med nå. Halvard er omtrent født og oppvokst oppe i fjellet her, og han er støkkjeger på sin hars. Og det er fjellrypa i oktober som står høyest i kurs. Rypjakt for min del har egentlig vært noe som har fulgt med meg siden oppveksten. Veldig tidlig. Jeg fikk lov til å være med sjølen. Fra starten av så har jeg dratt med. Han var en litt lidenskapelig fjellrypejeger. Han mente at det var tingen når det gjelder rypejakt. Og egentlig etter de første turene så var det virkelig noe som våkna i meg. Det var noe som jeg tenkte at det her er virkelig noe vi holder på med. Sånn har det egentlig vært hvert år i etterkant. For kom meg på fjellet, kom meg ut sånn som i dag og gi meg ro som jeg ikke finner noen andre plass. Og det kicket med å se fugl og få lov til å se dem på vengene. Så det er et syn som ikke noe annen plass som jeg klarer å sammenligne med, egentlig. Og det vi fikk oppleve den dagen her, det kommer vi aldri til å glemme. For det her, det var fjellrypjakt på sitt absolutt beste. Ja. Rem. Der, ja. For det var i midten til oktober. Værgudene slo virkelig på stortromma, og fjellrypa, den var på plass. Oi. Det var bra. Dette 3 harer, tror jeg. Den siste jeg skjøt, den ikke vengskaut, men skadeskaut, og det er sist haren jeg skjøt. Men jeg fikk å teste refleksen i hvert fall. Ja, du gjorde det. Du er på. Jeg er på, ja. Ja, vi må kvitte han. Fin og hvit. Nå begynner det å bli trafikk i dalen her. De så ikke vi. Oi. Så ikke du dem? Bare prøve å gå, tror jeg. Ja. Har du sett hele? Ja, Der, der kommer det ja, så er det noen, der kommer resten. Det er ingen. Setter jo ryp oppover mye her.
Her jo. Det ble bom på første forsøk. Men da er det bare å riste av seg den skuffelsen og plukke opp tomhylsene og prøve igjen. Og like etter så var det en ny sjanse. Artig. Sikkert sett 150 pluss. Ja, minst. Minst, ja. Kommer det ei. Enkelt Ja, bra. ei, men det er ofte det som skjer. Ja, artig. Ja, bommene er glemt. Bommer, ja, jo. Det er viktig å få en ny sjanse rett etterpå. Det glemmes de i hvert fall fort. I hvert fall når du får en sånn innertier som dere, så er det ekstremt artig. Stemning. Artig. Ja, det var artig. Da er turen berga. Det er kylling. Kylling, ja. Da har vi ryp rundt oss i alle kanter her, så da er egentlig spørsmålet veien går videre. Det er ikke noe på berget der, men jeg tror det er en 2-3 ryper bare, så dem tror jeg vi bare hopper over. Så tror jeg vi bare følger lia fremover. Ja, vi vet det fløy i hvert fall godt over 100 ryper fremover her. Det kom noen tilbake, men de er ikke i nærheten så like mange som fløy innover, så jeg tror vi bare holder stø kurs. Ja. Der. Jeg er enslig her. Ja, der. Oi, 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 begynn å lade, begynn å lade. Nå, rett fram. Nei, hun så oss. Og etter den der opplevelsen, så følte vi vel kanskje at det var best med en matbit og en strekk i løngen. Og etter en god pause med fjellrypekonsert i bakgrunnen, så tok vi fatt på ettermiddagsøkta. Ja vel. Sitter du her med
Nei. Bakom. Jeg satt så utflokken. Ja, bakom. Hvor faen den kom fra? Sitt rett fram, rett fram. Gå et hakk ned og tilbake igjen. Ja, jeg vet jo ikke så god samme høyde i hvert fall. Å prøve å henge bak en tidligere fotballspiller med kamera, det er ikke noe jeg skal gjøre hver dag fremover. Du er litt tregere oppover nå. Ikke i stad. Og når han Halvard skal hente den nyskutte rypa, så skjer det som ofte skjer på fjellrypejakt. Plutselig så er du omringet av hvite vinger igjen. Halvard! Nå er vi ferdig, ja. Ja, kom her! Ja! Vi har ser på ryp i tillegg. Ja. Ja, fant du ennå ei? 2 gamle og en kylling. Kvota er full. Vi sitter og kikker på ryp, og det her er oktober på fjellrypejakt. Det er rett og slett den mest magiske jakta som jeg er med på. Jævlig artig. Rett og slett vanvittig artig. Dette er lidenskap. Fra 0 til 100 på halvsekund. Ja. I tillegg så fikk jeg noe baller lov til å apportere ryp på for meg. Det Stjal seg, ja. ja, kjempe. En av de bedre dagene. Vi er på 1000 meter og sola skinner og fantastisk. Rett og slett fantastisk. De neste 20 årene frem til i dag så har jeg jakta mye. Spesielt eller nesten bare fjellrypejakt. Jeg vil mot toppene og vil mot høgden og få lov til å se. Først så tror jeg at du ser en del mer fugl som gjør at du synes det er ganske mye artigere. Og så er det å komme seg opp i terrenget og få lov til å nyte den utsikten. Og kanskje litt rart, men fjellrypejakta er den som virkelig har bedt meg. Da synes jeg også det er veldig artig og det er veldig sosialt. Jeg jakter litt alene, men ikke. Jeg synes det er mye artigere å være i lag med en annen jakt. Du trenger ikke å gå si om si eller gå på linje eller sånt, men det å på en måte være sammen i terrenget og treffes til lunsj og treffes til mat og ta en kopp kaffe og sånne ting, det synes jeg er det å gjøre en egen dimensjon med det å være på jakt. Da. De båndene som knyttes der og få lov til å felle ryp sammen, på en måte, det synes jeg er veldig artig. Så det er også en veldig ting som er veldig pluss for min, i hvert fall. Så ikke minst den roa du finner, da. Det med å
Og tenker ikke på noe annet. Å få lov til å ha den lidenskapen her, det unner jeg veldig mange. Altså. Det er noe helt spesielt. Og jeg må si meg enig med en Halvard der. Oktoberjakta etter fjellryp, det er noe som ikke kan forklares. Det bare må oppleves selv. Og så kom november. Og endelig skulle jeg og Balder ta en tur selv etter fjellrypa. Filmprosjektet var nå på hell, og nå skulle vi bare kose oss. Og for en dag det her ble. Nå har vi satt her eller logge, rett og sagt. Et lite kvarter. Kikket på ryp. Det er sjukt med fugl nede i det hålet her nå. Om at det er en 250-300, det er ikke å ta tid. Det er helt vanvittig. De sitter jo nede i en sånn kopp nå. Veldig vanskelig å komme inn på. Så ja, det er artig. Herlighet, mye ryp. Balder holder jo på å rett og slett går av hengslene her nå. Jeg tror vi prøver på at vi slipper oss nedi her nå. Og satser på å få noen over oss. Jeg tror bare vi må kjøre på. Finne fram en viss caps. Får ikke noe bedre sjanse i dag. Herregud. Uff. Ja, nå fløy like fint. Omskytteri, tralala. Det her er litt skummelt da, for når det begynner å gå sånn dårlig, så er det bare en sånn nedadgående spiral. Da hjelper det egentlig ikke hvor bra sjanser sånn du får. Bare sånn begynner å sette seg et tungsinn. I og med at været er sånn som det er i dag nå, så skal vi nå klare å holde oss ovenpå det, tror jeg. Ja, fy faen. Det er mye opp og ned. Ja, det prøver å komme seg inn på flokka igjen. Det sitter to nå borti her. Førsten skal være ganske nærme. Sånn i teorien skal jeg komme rett over dem. I teorien. Den teorien har vært fraværende i dag. Men den kan snu fort. Det ble bedre til slutt.
Nå er jeg glad for at jeg har med den der. To skadeskudd. Men da er det kjekt å bare sende ut hund og ta imot. Herlig. Men det var artig. Det gjorde veldig godt. Nå er skuldrene og tungsinnet bare forsvunnet. Så livet smiler. Kan jo mest ta til oss av kapsen her også nå. Den gjorde meg veldig fortjent tidligere i dag. Åh, det er fine fugler. Og jeg skjønner hvorfor folk går langt og lenger enn langt og svetter på litersvis og sliter seg loddrett ut for å få til dem her. For det første så er det jo en vanvittig fin fugl og en fascinerende fugl. For det andre så er jo jakta utfordrende, så den gir egentlig alt. Den har hele spektret. Det handler ikke om å komme hjem og fylle opp fryseren. Det er liksom ikke det som ligger bak det, men det er noe helheten med rypejakta blir komplett når du har fått et par hvite vinger i sekken. Det er jo derfor vi holder på med det her. Da er dagen på hell for meg og Balder. Vi skal pakke sammen, og så skal vi gå hjem. Og prosjektet, det er på hell det også. Dette har vært en drøm veldig lenge. Jeg håper jeg har fått til et resultat som gjør at folk får lyst til å ut og jakte. Og da spesielt på støkkjakt etter ryp. Det har vært veldig artig. Pakke sammen fuglene.